Da har jeg historiker Eliassen med oss her. Da kan jeg spørre enkelt og greit, hva det korrekte navnet på vikingskipet som gravd fram på Haugen gård? Det helt naturlig Haugenskipet, som gravd fram på gården Haugen, og ikke på Tune gård, som ligger i Tune. Så det korrekte benemnelsen altså? Haugenskipet. Tusen takk. Takk.